vilt, vakkert og veldig hardt. Svalbard, dette er vår heftigste villmark, og her er kongen hvit pels året rundt. Og her er katsen hjemme. En av norsk musikklivs heiteste eksportartikler akkurat nå, faktisk. Disse jentene spiller på flere instrumenter enn de har fingre, og de har tent publikum fra Murmansk til Nashville. Og så er jo saken da at disse to, altså Svalbard og Katzenhjemme, er forelsket i hverandre. De kan ikke få nok av hverandre. Og bare hør her hva redaktøren i Svalbard-posten skrev etter at gruppa var der og hadde konsert for første gang. Da kan du lese det som du har. Det, ja? Ja. Vær så god. Det skjedde noe sist lørdag som ikke er til å komme forbi. Fire sprelske jenter romsterte rundt og fremkalte glis, gapskratt, charmerer oss og setter oss alle i bevegelse. Katzenhjemme kaller de seg. De fargesterke, spillekåte jentene. Jeg har satt min reporter Mari Vede på denne saken, for hun har nemlig klatret i fjell før, både her og der, ja. Så jeg sa til Mari, dra til Svalbard, dra ned i det svarteste hålet, dra høyt til fjells, dra ut på havet, ta Katzenhjemme til Svalbard. Mari, er du... Hallo? Der, ja. Mari, er du med? Hallo? Ja, jeg står og venter på Katzenhjemme. Vi skal være her et eller annet sted. Der så, kommer han. Hallo! Hei! Ja, og så klemmer man hverandre sånn som bare jente og kanskje Fredrik Skavlan kan. Hei! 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 Mens folk flest kanskje slapper av og tar seg en blunn når de er på et fly, så er dette en helt vanlig dag på kontoret for Katzenhjemme-jentene. Jeg sitter og lager Katzenhjemme-filmer, som vi legger ut på Facebook. Dette er en film jeg lagde fra Nashville. Sånn går dagene. Det er hardt liv. Å fly av meg. Det er grusomt. Er det snø eller skyer vi ser? Pakkes, ja. På bakken er reporter Mari klar for Svalbard. Det er tydeligvis også Anne-Marit. Hei, hei. Velkommen hit. Nei, det er ikke så kaldt. Jeg hadde faktisk forventet meg enda mye verre. Men Solveig, hun hadde kanskje forventet seg... Her skal du ha på aircondition. Nå skal jeg ta på meg Norges mest forhatte plagg, tror jeg. Det ser jo ikke bra ut, men det er helt fantastisk kaldt sånn. Snurrfast. Men bak latteren og moroa lurer alvoret nå. For dette finnes tross alt bare én konge på Svalbard. Og han tuller du ikke med. Og derfor er det heller ikke så dumt å vite opp ned på et gevær. Kanskje Kate Melua? Nei. Kate Melua? Ja. Har du så skyte Kate Melua? Nei, jeg har ikke det. Det var styrt. Men vi skyter ikke ordentlig. Jeg kan jo tenke at det er Kate Melua. Ja, altså, jeg ville tenkt for eksempel kanskje på George Bush før henne. Ikke skyte George Bush, eller? Jo. Å, satan!
grep med pistol, rundt pistolgrepet, presse kolben inn i skuldra med høyrehånda. Et lett, jevnt press. Skvis, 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 bang! Samtidig så har fokuset det perfekte avtrekk. Er det sånn at du skal puste ut, for da er det hele den større greia? Er det meg som skiskytting? Du må puste vanlig et par ganger. Og så slipper man pusten halvveis ut, og så holder man den. Det var ikke sånn. Nei, det var ikke sånn. Du slipper ikke ut alt, men du puster vanlig et par ganger. Så tredje ganger for eksempel, så slipper du litt ut pust, og så holder du pusten. Og så lukker vi venstre øye. Holder fokuset på det perfekte bildet. Og presser, presser, presser. Så tar man bare nytt ladegrep og skyter neste skudd. Men det her er kjempebra skyting, og vet du hvorfor? For at du har veldig god samling, og det betyr at du gjør det rett fra skudd til skudd. Så kjempebra skyting, tre veldig gode skudd, og så slapp ned. Neste gang nå ser du hvor du må sikte her nede. Ja. Har du vært i en sånn type situasjon noen gang? Du har vært nødt til å trekke? Nei, vi har vært i en situasjon der vi bruker signalpistol for å skremme bjørn som kommer litt for nærme. Men jeg har aldri skutt noen bjørn, og håper at jeg slipper å gjøre det. Vi tar to kriterier. De er innenfor et dødelig område, og så skyter dere så bra at vi må se på samlingen. Og da er vi ikke uten tvil at vi har en vinner her. Etter hvert band med respekt for seg selv har jo selvfølgelig en rider. Og på Katzenjammer sin rider så er det blant annet mørk sjokolade. Hey! Marianne får ta første da. Summer has ended. Quietly surrendered. Rett under gruve 7-fjellet ligger gruve ikke 6, ikke 8, men gruve 7. Og driften til Store Norske er på mange måter selve hovedpulsåret på Svalbard. Solveig, er det lurt å ha med lue? Eller får man en slags lue? Kan vi få det gjelden? Ja. Men det er sånn ingen problem. Det der vasker jeg når du kommer ut. Dere skal i dusjen sammen med etterpå. Ja, ikke sant? Ja, men det er bra. Dere er bra og heldige. Nå er det bra. Kom igjen, nå går vi. Nå går vi. Nå er det. Hallo, Harley. Jeg hørte at dere er flink. Ja, og det er ikke bare tøv. Det er i hvert fall det som kjæringen sier. Og jeg har en datter på 14 år, hun synes også det er bra. Ja. Mangler vi bare deg da, så har vi hele familien. Ja, bortimot. Ja, det er deilig å bare skynde seg til for en gang selv, i stedet for å dolle seg. Har du vært nærmere? Ja. Men dere har jo ganske mye testosteron i bandet. Ja. Hvilken måte da? På den måten at vi... Vi driter litt i alt. En mellomting mellom sånne... Veldig, veldig sinte punk-mensen-band. Og så er vi på en måte ikke heller på det andre søte, feminine ytterpunktet som synger bare sånn sang om sukker og sukkerspinn og sånn. Det kommer til å gå kjempefint. Ja, det kommer til å gå kjempefint. Det er like bra. Marianne er litt til å passe på meg her. Så dette kommer til å gå fint. Har du litt sånn, synes jeg, litt ukomfortabelt med trangerom? Trangerom? Ja, litt grann. 4 og 6. Og du også, hvis du vil bytte sko. Her nede under jordet, i de mørke, trange gangene, er det bare én bil som duger. Olemann-bilen. Når vi er i Olemann, så må vi ligge under bøyla her. At vi har høyre under. Ja. Jeg er litt i tvil, faktisk, men jeg skal... La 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 la.
det skikkelig lavt, så kan det være lurt å gjøre som skøyteløperne, altså ta hend på ryggen. Det blir jo mange ganger spurt hvorfor vi bruker mascara. Vi klarer ikke å skrubbe av oss alkoholstøvet når vi kommer ut i dusjen. Hvis du svarer sånn, så tror jeg vi tror det. Her er dagen her. Continuous Miner, det er den som tar ut kolla, eller grever ut kolla. Operatøren av denne, han står bak maskinen. Han har en fjernkontroll, slik at han aldri skal være under usikre tak. Hvis fjellet skulle komme ned, så ville det bare komme over denne stålklumpen her. Du hører at fjellet skikkelig siger, så hører du at det smeller. Boom, boom, boom. Det som et kanonskudd. Så kan det, så har det skjedd på... Der hørte dere fjellet seg. Det var fjellet som pratet til oss. Var det sånn cirka rett over hodet, eller var det sånn cirka litt borte i hjørnet? Det var rett inn i rasområdet her. Litt lenger frem her. Og hva gjør man da? Når man sitter langt nede midt inne i et fjell og heter Kratzenjammer. Helvete, heller ikke kjærlighet, det selger ikke vind i håret. Man tar seg på såret, men jeg har en doktorgrad i bruk av speil og barbeblad. Om du faller ned på kne, er jeg lettere å be. Om du gir meg dine hender, vil vi alltid være venner. Høsten skal døve om ikke lenge. Varmen jeg har er den du vil trenge. Ingen fikk med seg teksten. In the clockwork, time is never ready. A frantic sensation is hammering nails in your spine. Jeg synes de hardtarbeidende gutta i gruve 7 fortjener litt oppmerksomhet fra ekte damer og live. Men da er det jo enkelte ting som må mekkes og fikses først. Som hva, Solveig? Jeg prøver å finne bassrommet. Det bør jo være nok å ta her inne, et annet vi kan sparke i. Ja, det er jo fine jenter. De må jo bli populære. Og i Kattsnammer så har vi en sånn greie med at vi kan jo ikke spille alle instrumentene så veldig godt. Så her for eksempel så har vi en streng som vi synes er litt for mye. Så vi har bare teipet over den hele strengen. Vi synes den er bare i vei. Ingenting, for han heter Borka.
herlighet. Jeg har det jævlig godt nå. Platåfjellet troner over sivilisasjonen på Svalbard, og hit opp skal katsen hjemme nå. Hva tror du om det, Mari? Jentene oppå der, liksom? Ja, han er så søt da, vet du. Og livlig og fargerik, og de har det jo i kjeften. Men nå tenkte jeg vi skulle gjøre litt mer motstand. Ja. Ja, jentene selv er nå i hvert fall fit for fight og klar for litt motstand. Kanskje litt i overkant klar for... Jeg beklager det der, de er akkurat kommet ut av et fjell. De er litt... Ja, de er kanskje litt vel... Oi, kan jeg... Hallo? Sånn, ja. Da er vi klar for tur. Når man kommer hit, så blir man litt sånn forelsket inni seg, med en gang man lander på Svalbard. Ja, det er folk her nå, altså. Det er jævlig mye til at man... Altså, alle er så inkluderende. Mm. Den, og så ekte. Det er vel de spreker, de kattene. De fuglene vi ser nede der, ja, er det er alkekongen. Alkekongen? Men på folkemunnet her oppe på Svalbard så kaller vi dem faktisk for tromsøværingen. De prater og holder aldri kjapt. Noe som folk fra Tromsø. Jeg strengte at det ikke bare folk fra Tromsø som prater og prater aldri over kjeft. Toppen av Platåfjellet. Yeah. Da skal vi ta frem det som står øverst på rideren til Kattenhammer. Takk, takk, takk. Ta. Favorittvisken vår. Hvis jeg har mulighet til å skaffe LaFroy, så er det den jeg helst vil ha. Det er jo en special edition til og med. Å, tusen takk. Skål! We did it! We did it! Did it. Vi gjorde det. Her har vi en liten hilsen. Fra... Hi there, cats and jammers. My name is John Campbell, and I'm the distillery manager here at Laphroaig Distillery in Islay. Now, I understand Laphroaig's one of your favourite drinks, and it's been in some of your music videos in the past as well. It would be great to have you here one day, so this is an official welcome from me. Slánchan. Fett! Vi er velkomne hos Laphroaig. Det er helt fantastisk! Ikke bare det. Ja. Det. Her, etter at han sendte oss det her, da, så sendte han oss en mail. Hvor han inviterer Kattenhammer til en event i Jerez i Spania. I september. Plutselig opp en kar i snøen. Jeg var inne ved Ninavarten. Det er det ferske bjørnespor. Er det sant? Ja. Hva tenker du nå når det er ferske bjørnespor i området? Man må alltid være forberedt, og det er jo en grunn til at det faktisk de 95 ble drept igjen der oppe. Så vi hverken ladde våpen eller noe nå, men vi vil holde gruppa like sammen som vi hadde hele tiden. Så. Jeg skjønner at man ikke har noen sjans, liksom. Ja. Det er sånn skrop opp i... Det er større enn huet mitt. Ja. 22 år gamle Nina ble drept av en isbjørn her i 1995. Ah!
natt går alarmen i Longyearbyen. Isbjørn. Og de som fortsatt er våkne rykker ut. Han har rifle. Det har ikke vi. Herregud, vi må få det. Det synes jeg så. Faen, kjære at jeg tok av meg linsene rett før jeg skulle dra. Det ser jo ikke en dritt, det. Sysselmann er her, vet du. Han har jo bilen sin her. Ja, det var enda godt. Da er vi trygge. Det er helt trøst. Jeg tror ikke vi vet. Det er, fall, det er bjørnespor som går ned den renna, snørrenna som kommer ned her. Det var litt i nærmeste laget når den stod på. Ja, det skjønner jeg. Stod den der? Fy faen. Hva er det her? Du, det er bjørnepels. Det er bjørnepels! Skal vi ta det med? Du. Og, det må jo være kontant. Ja, det er det. Det lukter ingenting. Åh. Hva tror du det er da? Det er reinstyr. Jeg trodde det var en bjørnfelt. Jeg var sikker på at det tok. Kanskje like greit å bare gå og legge seg da. Når man nå først er på Svalbard, så bør man jo holde en konsert også. Med publikum og, ja, aller helst kanskje en utendørs konsert. Det er ikke stort siden her i Spitsbergen. Solveig lader opp, mens Turin er mer opptatt av sikkerhet. Det er en inn mellom beina som også er viktig å få på plass. En liten stund i hvert fall. Ja, for den ser ut som en pingvin. Det er sånn man husker. Den uten rumpe. Ja. Den uten stjert. Og den heter ikke hva den var. Den heter Alpekongen. Og publikum kommer langveis fra. Man vet man har fans når de reiser grader i stedet for kilometer. Det er definisjon på mannemann. Være ute i villmarken med helt alene, med kjølken og sex inne. Han har skikkelig hår ut av balla, kan jeg tenke meg. Det er han også. Da er det snart konsert, men de har glemt igjen noe på land. En eller annen capo. Capo er da altså sånn som klemmer over strengene, så det spilles en annen tonart. Så hvis jeg ikke har det, så får jeg ikke spilt. Så nå skal jeg prøve å lage en manuell capo av noen gummibånd som de hadde på. Se det! Funker som bare det! Da er det klart for en av de nordligste konsertene noensinne. Kattestjammer skal holde konsert foran og under Skjold. Satt hardt en kapoen, gitt. Og gubben og gamle dro. Hell yeah! All right! Hell yeah! Hell yeah! All right!
Lillehammer, mine damer og herrer. Queens av Svalbard. For en tur. Takk for dere. Spesialbagasjen ankommer. Denne her bagasjen her tror jeg våre. Dette var et program i serien Rock til fjells, og i morgen skal vi være med når Keep of Kalesin skal prøve å nå Sunnmørsalpenes juvelslogan. Om 20 minutter er det før kveld, og da møter vi blant andre Madeleine Stefansen, som reiste til Italia og tilfeldigvis fant lykkeyrke. Nå er hun skodesigner.